Da er vi inne i Vestlandshallen. Vi har sett Åsane mot Ålesund. Setre seier. Det ble bra, det. Ja, det er alltid godt å ta med seg resultat på treningskamp og godt å lære å vinne kamper. Se bort fra målene litt om kampen, sånn step by step. Jeg synes at første omgangen er jo preget at vi prøver en ny formasjon, og at Brann har til tider mye av spillet der vi blir spilt litt grann lav. Vi har våre farligheter, men vi er ikke alltid helt oppi dem. Så Brann for, kan vi si, har første omgang. Der så går vi tilbake til vår vante formasjon i andre omgang, og vi, ja, vi preger spillet. Vi preger sjanser, og jeg føler vi er desidert beste lag. Ja, jeg føler Brann kommer til 16, og så stopper de litt der. Ja, men de kommer til 16, men de skaper ikke noen farligheter, og det er liksom når vi ligger i vår strukturelle, altså i lavt press, og vi skyver og støtter ut, så er vi gode. Men i tillegg så er vi gode med kul, så vi får spilt Brann lag etter det. Så dette er steg opp for våre spill, og vi tar med en god følelse, men vi er ikke fornøyd, så vi skal bare utvikle oss videre. Hvordan har prisisen vært for Ålesund hittil? Kan vi si i forhold til det at her er det gutter som har tunge bein, tungt hode. De trener veldig hardt, vi gjør det. Og vi er en jækla fin gjeng som er på feltet, så vi trener hardt i lag, uansett hver og ved. Så vi står sammen, og det vises. Og det var godt å få med oss et resultat herfra, men vi er bare halvveis. En liten stund, så er vi i gang. Hva forventer du av Ålesund og Ålesund? Jeg håper og tror at vi skal bli til godt for oss i Eliteserien. Vi ser at vi er et godt lag, vi har gode spillere, vi har gode enkeltindivider. Og så er vi et godt sammensatt lag, og det er det som kanskje er styrken vår. At vi er bra i lag. Tydelig spillestil, tydelig filosofi, veldig dyktige trenere, og vi har en plan på det vi driver med. Så vi skal bli til for oss, vi. Lykke til. Takk for det.